Jeg må ikke overanalysere. Overanalyse er brettspill dreperen. Analyse er den lille døden som bringer fullstendig paralyse. Jeg vil møte min analyse. Jeg vil la den passere over meg og gjennom meg. Og når den har passert, vil jeg vende mitt indre øye til neste spiller hvis tur det er. Og analysen har gått fra, vil det være tomt. Bare brettspillkvelden vil bestå. Ja, vel. Velkommen til Brettspill med Tagras. Jeg håper du har tatt pris på den lille introen da, som er en liten hommage til Dune, The Litany Against Fear. Så nå er det verset mot analyseparalyse, som er et veldig kjent fenomen i brettspilluniverset. Der man rett og slett har et valg, for mange valg. Kikker på brettet, kikker på kortene, kikker på brettet, valget, optimaliserer poengene, tenker 3, 4, 5, 6, 7 trekk fremover, og så, nei, vent litt, tenker 4, 5, og så gjør sånn, og så gjør sånn. Mens du tenker, sitter alle de andre spillene der og bare sånn, kanskje. Så, jeg følte det var passende med Litany Against Fear. Men, uansett, dette er Dune, Imperium, som er basert på bøkene, og den nye filmen som ikke kom enda. Så spillet kom tidsnok, men dessverre så ble jo kinoen litt amputert med tanke på de tider vi lever i. Men spillet da, det er jo en velkjent sak i brettspill at du har en lisens som blir et spill, og det er bra. Så er dette et unntak? Er dette et skikkelig dårlig spill, sånn rett på monopolmarkedet? Eller er det noe annet? I Dune Imperium så skal du ta for deg et av de husene som er i, jeg vet ikke om det er filmen, jeg kjenner ikke igjen alle, men i hvert fall Atreides og Harkonnen, det er jo veldig mest kjente. Og så har du House Richies og House Thorvald, som jeg ikke har hukommelse av. Jeg har lest tre bøkene, og det er en stund siden, så jeg kan ikke helt erindre de husene der. Men Atreides og Harkonnen er jo det mest kjente, det er de som på en måte kniver seg veldig hardt imot i den første boka i hvert fall. Så, la oss vente litt. Ok. Kuber, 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 kuber. Papp, kuber. Nei, det her går ikke. Det, ok, ressursene er helt greie for så vidt, men nei, jeg må fikse dette her. Så, jeg må Thanos'a litt og klipse i vei her. Da fikser vi penger. Vi fikser krydderet. Vi fikser vannet. Vi fikser Alliance Tokens. Vi fikser soldater, vi fikser alle soldaterne, og vi fikser sverdene for kamp. Da begynner vi å nærme noe, men vi må også fikse startspillmarkøren, sånn. Ok, Direwolf som lager spillet, de har også med en sånn deluxe-pakke som du kan bestille, og den ser veldig bra ut. Da får du egne figurer for soldaterne, som er forskjellige på fire spillerne. Og du får med egne figurer for disse her, og du får en egen figur for den mentaten, og du får en egen sånn mynt for disse. Jeg har ikke sett noen ekte bilder av det, kun sånn datarendring av det, så det ser veldig fint ut, men i og med at jeg har en 3D-printer, og det ikke har kommet ut enda, så fikser jeg det selv. Så jeg vil anbefale at du sjekker den ut i hvert fall, for det, med kuberne, så er det litt trist, det er det. Men det forandrer ikke utfallet på min bedømmelse av spillet i hvert fall, det gjør det ikke. Men hvordan spiller man Dune Imperium? Dune Imperium er et såkalt deckbuilding game med worker placement. Deckbuilding, da har du kort i hånden din, som du går gjennom. Det er din egen bunke, og du vil legge til kort og fjerne kort fra denne bunka her. Stokke gjennom den, og etter hvert så vil bunka bli veldig unik i forhold til andre spillere. Og det kan bli sterkere eller svakere, men du vil helst at den skal bli sterkere utifra dine ønsker. Så, en runde er sånn. Jeg har fem kort på hånda. Kortene har ikoner på seg, her oppe og her nede, og av og til på siden også. Disse ikonene bestemmer hva jeg kan gjøre på min tur, eller hvilke muligheter jeg har på min tur. Så når jeg får nye kort, så må jeg tenke på hvilke ikoner jeg skal anskaffe meg i min bunke for fremtidig bruk. Og jeg må også tenke på hvilke ikoner som er nederst her, for det spiller veldig stor rolle i slutten av hver runde. Men på min tur, så ønsker jeg å sette ut en agent. Jeg har to agenter i begynnelsen, du kan få tre, som dette her.
Og de setter jeg ut ved hjelp av de ikonene som står på siden her. Så, de kortene her på nå, så ser du to kort. De har ingen ikoner, så de er helt ubrukelige i denne fasen å sette ut agenter. Det kortet her tillater meg å sette ut en agent på et grønt område, mens dette tillater meg å sette ut en agent på en allianse. Altså til Fremen, til Bene Gesserit, til, hva heter de? Spacing Guild, eller Emperor. Shaddam the Fourth selv. Så, hva gjør jeg nå? Jo, jeg velger ett kort å spille ut, og så setter jeg ut figuren min, og så gjør jeg turen min. That's it. Det er ikke alt for mye analyse å ha i spillet her, men det er vanskelig, vanskelig valg. Da kjører vi med Diplomacy, som har de ikonene der. Da spiller jeg det ut på mitt spillområde, og setter ut en agent inne på en av de plassene her. Så se her, jeg har plass til to stykk på Fremen, og to på Bene Gesserit, og to på alle de. Men her ser du hvilken faction de tilhører, men den her har en kostnad. Jeg må betale vann for å sette her, så det kan jeg ikke. Jeg gjør der. Da får jeg faktisk en vann. Ta-da! Og jeg går opp ett hakk på denne alliansstigen. Og hvis jeg kommer helt opp hit, så er jeg da alliert med Fremen, og jeg får den her, som er ett poeng. Alle disse solene her er ett poeng, så nå har jeg en to poeng. Hvis noen går forbi meg, på den, så vil de stjele den fra meg. Jeg mister et poeng, og de får et poeng. Så poengene er kun en status som viser hvor du er på stigen der og da. En representasjon av hvor mange poeng du har. Men ikke nok med det. I tillegg så har du ikonet her som to kniver mot hverandre. Det betyr at jeg kan sette ut troppene mine fra min garrison og ut i kamp hvis jeg vil. To stykk, om jeg vil. Og kamp, det skjer i slutten av hver eneste runde. Så nå kan jeg velge å sette ut to soldater i kampen. Og hver soldat er verdt to i styrke. Av og til så kan du bruke kort, som jeg viste tidligere, med det symbolet her, som øker det ett hakk per sverd. Men, nå har jeg da to soldater i slagmarken her, de er klare til å slåss. Så i slutten av hver runde, så ser vi her at vi slåss om dette. Dette vet du i begynnelsen av hver runde. Førstemann får et poeng, han som er nest sterkest får et sånn intrigekort og to penger. Og hvis det er fire spillere, så får han to penger, den siste mann, eller tredje mann. Det er kampen, og den er særdeles viktig i det spillet her. De poengene er sjeldne og veldig verdifulle. Men det var turen min. Neste gang er min tur, så har jeg bare disse kortene å velge mellom. Da har jeg grønt, eller grønt. Da ser jeg gjerne på symbolet under, men dette er to identiske kort, så da spiller jeg den. Da legger jeg en agent på et av de grønne områdene. Og brettet er veldig godt detaljert. Grønne her oppe. Oransje her og på planeten, og de lilla her på yttersiden av planeten, eller så har du allianser her borte, eller factions. Ellers så har du disse ørkenområdene her, som du kan hente kryddere, og her vil det akkumulere seg krydder hvis ingen henter det. Så det er en veldig fin plass å få tak i krydder, for krydder er jo det som er det viktigste i spillet, rett før vann. Vann er vanvittig, vanvittig viktig i det spillet her. Det krever vann for å gjøre viktige ting, men det er en sjelden ressurs. Til slutt har du solari, som er penger. De er ikke fullt så viktige, og kan stort sett brukes her oppe i landsrådet. Men, jeg sa at det er ikke mange valg du har. Men de valgene du har, er viktige. Jeg sitter her nå med de begynnelseskortene. Det er ikke så vanskelig nå da, men etter hvert så vil du få kort fra menyen her oppe, som er typisk en deckbuilding, du kjøper nye kort. De kortene kjøper du i slutten av hver runde. De kortene du ikke har brukt på å sette ut agenter, de får du da slutten, eller bunnressursen her på å øke styrken hvis du har soldater i kamp, og bruke innflytelse til å kjøpe nye kort som havner i din bunke. Og etter hvert som den bunka vil bli din, altså egendefinert, så må du bygge videre på den, og det blir vanskeligere og vanskeligere å velge de kortene du sitter med på hånd. Så av og til så finnes det kort her, eller plasset her, som den, som gir deg trekke tre kort ifra bunka di. Det kan være vanvittig nyttig av og til, og håpe at du trekker de kortene du har lyst på. Du kan ta mentheten her for å utsette turen din en gang, og du får et nytt kort i tillegg, så kanskje mot ditt betaling kan du få det du egentlig sitter og venter på. Kanskje. I tillegg så har hver spiller sin unike egenskaper her, som da blir aktivert ved hjelp av denne kortet her, Signet Ring, som aktiverer brettet som står på den. Så alle har identisk bunke, men de er likevel unike i egenskaper.
Så enkelt er grunnprinsippet i spillet. Det er spill et kort, sett ut agent. Hvis ikke du vil eller kan sette ut agent, så er du ferdig med turen din og kjøper kort. Når det er gjort, så er det kamp, og alt står her nede. Etterpå så fyller vi på med krydder på disse plassene, og så tar du tilbake arbeideren, og ny runde begynner. Når en spiller har kommet til 10 poeng eller mer, eller hvis den bunken her med konflikt er tom, så er spillet ferdig. Så spillet varer maks 10 runder, eller til noen får 10 poeng eller mer. Da spiller vi ut denne runden, og spillet er ferdig etterpå. Men selvfølgelig, det finnes et par sånn sluttskåringssak i denne bunken her, så vinneren er ikke avgjort før spillet er avgjort. Hvis du har fulgt med på kanalen tidligere, så kommer du sikkert igjen akkurat det her med at det er deckbuilding og worker placement. Veldig nylig faktisk. Forrige videoen min var Lost Ruins of Arnak, hvor det handler om nettopp det samme, deckbuilding med worker placement. Så det er jo på sin plass at det er sammen med de to spillene her. Og det er så forskjellige. Ja, det er vanskelig å sammenligne det egentlig, fordi hvert av de spillene tilbyr noe helt unikt. Jeg vil da si at Lost Ruins of Arnak er et mer sånn Euro-game, at du har mye mer kontroll over den bunka som du begynner med. Her har du 10 kort som du begynner med, mens i Arnak så har du 6 kort du begynner med, og du bruker 5 av de med en gang. Og med en gang du får nye kort, så legger du de underst i bunka, i stedet for bare å stokke alt sammen hver gang. Så kontrollen der er mye større. Allikevel har du en del sånn flakselementer når du skal oppdage ruiner eller noe sånt. Så du har ikke full kontroll, men mye mer kontroll. Mye mer oversikt. Og jeg må nevne komponentene. Arnak er vanvittig fint å se på. Det kommer med skikkelig flotte komponenter. Sånn plastikkbrikker med konturer på. Det var noen pappbrikker da, men grafikken er også strålende. Det popper ut disse kontrastene brettet, og det er fargerikt, og det er skikkelig godt illustrert, og du kan kikke rundt på elvene og junglen og bare se på grafikken. Det er skikkelig fint, men ulempen min Arnak er at temaet ikke er til stede i spillmekanismen. Du bare sitter og ser på ikoner. Så det er veldig tydelig, veldig pent, men temaet er litt borte. Her i Dune så har du veldig triste komponenter. Det er kuber. Jeg er ikke noe glad i kuber, hvis ikke de har en funksjon. Sånn som i Through the Ages, så har du kuber som kan forvandle seg om til korn, som kan bli om til malm, som kan bli om til soldat, bare med å flytte på dem. Så de har en funksjon. De er generiske, for en grunn. For de skal det. Eller hvor du skal trekke kuber fra en pose, og kubens farge har en funksjon, men du skal ikke kunne kjenne forskjellen på de i posen. Så der er det også en funksjon. Men her, så er det ingen funksjon annet enn at de er soldater. Jo, du har kuber som kan brukes som en sånn allianse-track, men de kuberne kunne vært hva som helst. Arnak vinner hands down på utseende og komponenter. Men igjen, i Dune, som ser så tørt ut, den ørken, sure. Men der er temaet mye mer til stede. Det er en konflikt, du må få allianser, det er bare noen tracks på siden her av brettet, men det føles mye mer ut som det er en del av universet du er med i. Du slåss mye, selvfølgelig, så er det kamp, konflikt, kommer veldig godt i tema det også. Du setter ut soldater og slåss der, avhengig av hvilke plasser på brettet du går. Hvis du går på ørkenplass, så har du selvfølgelig med det, naturligvis med deg tropper også til å slåss med. Mens du går opp i landsrådet, så er det ingen slåssing der, du bare bruker din innflytelse på å bestikke folk og få litt god vilje her og der. Så jeg synes Dune har et mye bedre tema, men det er også et veldig annerledes spill. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å gjøre noen oppgraderinger på det spillet her, men så etter hvert så begynner folk å legge ut sine modeller, sånn som de her brikkene her, gratis på nett, som du kan laste ned og printe ut. Det synes jeg er kjempeflott. Jeg har selv fått tak i disse modellene, kjøpt modellen sånn, fra et spill, sånn 3D-modell, og gjort det om til en eske, og lagt det ut med hans designers erkjennelse, eller akseptans. Norsk er vanskelig. Men Dune Imperium, dette her er virkelig et kult spill. Og ikke nok med det, så kan du spille alene også. Når det er sagt, så når du spiller to spillere, så må du også bruke en AI-tredjespiller, som du egentlig gjør med en spiller også. Når du spiller alene, spiller du mot to motstandere som styres av en bunke kort. Se. Den bunken her, som er House Hagal, som du bare trekker opp, og så gjør det som står. Ferdig med det.
Du får ikke de tingene som står på brettet, men du får de tingene som står på kortet. Så de er designet for å stå i veien for deg, og for å skape konflikt i konfliktsonen, og for å øke opp på innflytelse, for å ta poeng tidlig. Det funker veldig fint. Akkurat som i Lost Arena for Arnak, så virker det her veldig gjennomført. Så hvis du er to spillere, så må du også ha en sånn AI. Så du trenger å lære de kortene her å kjenne. Hvis du skal spille med to eller tre spillere, eller alene. Nei, to eller alene, ikke tre. Tre eller fire spillere, da spiller du bare med brettet uten den bunka her. Nå har også Direwolf kommet en app som simulerer den bunka her. Det er jo godt nok, eller greit nok. Men det som er greit med appen er at den sier deg liksom punktvis hva du må gjøre. Her så står det bare at du får en innflytelse på Trading Guild, eller Spacing Guild. Mens her så står det at du får en tropp. Og husk å sette ut to soldater fra garrisonen hvis de har tilgjengelig. Så bare en liten påminnelse, for det er et ikon der som er fort å overse. Men i tillegg så har appen sånn bakgrunnsmusikk som passer veldig fint. Og den stokker i bunker for deg. Men utenom det så kan du godt spille med den her. Det er en ting jeg foretrekker med appen da. Det er her finnes det ikke kort som gjør noe med den bunker her med menyen. I appen så har de i en bunker her lagt inn nye kort som sier ja, fjern kort nummer 2 og 5 for eksempel fra menyen her. Sånn at du får en sirkulasjon på disse her. Som, hvis ikke du kjøper noen ting så skjer det ingenting her. Så appen hjelper da med å få litt bevegelse i den dekken der, og kanskje det også står i veien for deg, for det er den fjerne korten du sitter og sparer på og venter på. Så hvis du spiller uten app, så har du veldig god kontroll på den, men da mister du også muligheten til å gå gjennom den bunka. Du må bare kjøpe de som er der, det er menyen din. Så det er en sånn balansesak der. Jeg foretrekker da å kunne få de byttet ut av og til, og ha litt musikk i bakgrunnen. Men ja, det er Dune Imperium. Det er tipp-topp, tommel opp for meg. Ups, det er kjempegøy spill. Utrolig vanskelig valg hele tiden, men det er så spennende, så interessante valg. Og du sitter og kikker på andre spillere, og tenker hvordan de skal velge, og håper at det ikke går der før der, for du ser at ja, de har jo ikke de pengene, men så kommer det der forbaska inn trikortet som sier bang, jo, jeg har plutselig fått to ekstra vann, og så går jeg dit allikevel, rett før din tur. Og sånn, ha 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 ha. Og du sitter der og sånn og gnir deg, nei. Eller, du har en kamp. Ja, du sitter og leder med kamp, du har brukt masse ressurser på å få kampen opp. Sitter der med kort på hånden også, som kan gå opp 1, 2, 3 hakt videre og sånn. Og så kommer det ikke en motspiller, vet du, og setter seg rett her på Highliner og setter ut 5, 6, 7 nye folk, bare bang! Og så er de rett på 14, og stjeler de poengene fra deg, rett før det er rundeslutt. Så turrekkefølgen er også veldig viktig, og det er det utrolig godt å ha den mentaten her, som gjør at du kan utsette din tur en runde. Og jeg sa du kunne få 3 av disse agentene. Ja, du kan kjøpe her for bare 8 Solaris. Det er ganske mye penger, i alle fall i begynnelsen av spillet. Men hvis du får tak i den 3. agenten, så har du mye mer valg. Men da må du bruke flere kort igjen på hånd. Og det vil si at du har færre kort å kjøpe med og øke med her. Så mye spennende valg. Det er kongespill. Jeg digger Dune Imperium. Det er fantastisk. Anbefaler det veldig sterkt. Men som sagt, hvis du liker mer sånn Euro, så vil jeg godt få Lost Ruins of Arnak, som dessuten ser så mye penere ut. Men det vil kanskje treffe litt bedre disse her byggemotornervene enn her. Men ja, det er det. Dune Imperium, Lost Ruins of Arnak, begge bra spill. Jeg foretrekker dette, men det er med min smak å gjøre, ikke på grunn av at dette er bedre spill. For det kan jeg ikke si det. Jeg synes Arnak er fantastisk bra spill det også. Det er bare at jeg synes dette er gøyere for min egen del. Hvem er en liten søt kjærlod? Hvem er en liten søt kjærlod? Ja, det er du. Ja, det er du. Din tur var startspiller. Ja. Ok, Dune Imperium, som du skjønte. Det er sterk, sterk anbefaling. Jeg skjønner hvorfor folk liker det. Og det er så digg med brettspill at du får sånne lisensspill som er så bra. Sammen bare det, Harry Potter og Hogwarts Battle. Helt vanlig deckbuilding game, men det passer veldig. Det er sånn fiktig fint family game med bygge opp av regler underveis, som gjør at du kan komme inn i spillet på en fin måte. Så, vi er heldige, vi er det. Vi lever i en gullalder med brettspill. Skulle bare ønske å kunne spille litt mer akkurat nå. Men det kommer seg nok, det gjør det.
Men uansett, tusen takk for at du så på denne videoen her. Hvis du har kommentarer, tilbakemeldinger, så sett igjen en kommentar. Jeg setter veldig stor pris på det. Faktisk så jeg veldig glad for kommentarer og sånt. Om du bare sier hei. Det har jeg sagt det før også, hei. Det bare for å vite at jeg blir satt pris på. Så da kan jeg også sette i gang en ny sånn toppliste på live på direkten. Bare vet at det vil være folk til å se på. Det er veldig viktig for meg at jeg har publikum som jeg vet bryr seg og har lyst til å ha mer. Ok, husk å trykke på like og abonner og del videoen med venner også. Det setter jeg veldig stor pris på. Og så håper jeg at du får ha det gøy med spilling. Om det er på nett, tabletop simulator, tabletopia, eller boardgame arena, eller solospill. Jeg er glad i solospill. Fysiske komponenter og flytter inn på dem, så det er min go-to-arena for tida. Men ja, ha det godt, og kos deg med spilling, og ikke la det paralyseres av analysen. Snakkes!